Woke og identitetspolitikk, kort forklart. Det som definerer oss eller differensierer oss, kan vi kalle kategorier. For eksempel kjønn, mann og kvinne, er en kategori. Eller hudfarge er også en kategori vi kan identifisere oss i. Og vi vet at disse kategoriene kan vi bli diskriminert for. Man kan bli diskriminert som kvinne, man kan bli diskriminert med mørk hudfarge. Men det nye med identitetspolitikk kalles interseksjonalitet. Interseksjonalitet er sammensatt diskriminering som oppstår i krysningspunktet mellom kjønn og hudfarge. For eksempel en mørkhudet kvinne har behov for et annet diskrimineringsvern enn en hvit kvinne eller en mørkhudet mann. Så det er interseksjonen ved kategoriene som blir en ny type diskrimineringsarena som kalles interseksjonalitet. Til å starte med så handlet det om en juridisk forståelse, men det stopper jo ikke med kjønn og hudfarge av kategorier man kan identifisere seg i eller differensiere seg som. Hvis vi legger til nye interseksjoner, som for eksempel funksjonsevne, så får vi interseksjoner på flere steder. Du får det mellom hudfarge og funksjonsevnen din. For eksempel, her vil man få da en mørkhudet kvinne i rullestol vil ha et annet behov for diskrimineringsvern enn for eksempel en mørkhudet kvinne. Og legger vi til seksuell orientering på toppen av dette her, så får vi enda en interseksjon fra disse fire kategoriene der man kan identifisere seg som en mørkhudet lesbisk kvinne i rullestol. Og da har du enda flere behov for vern, men det stopper ikke der, for identiteten din overlapper på alle disse andre områdene som du også kan diskrimineres på. Og dette handler om identitet. Skolebarn lærer fra skolebøkene at identiteten deres, det er det de liker, eller det de liker å gjøre, og individet består av hvilke kategorier du tilhører som du identifiserer deg i. Du er din identitet, er det barn lærer i dag. Men hva skjer når vi legger på flere kategorier med kjønnsidentitet, religion, alder, mental helse, kroppsstørrelse og klasse? Jo, vi får et mylder av kategorier og enda flere interseksjoner på et menneske. Man kan bli krenket og diskriminert på utallige måter. Og hvordan kan man forhindre diskriminering og krenkelse basert på usynlige og synlige interseksjoner og identiteter ved en selv? Etter dagens identitetspolitiske lære, som også er rådende i samfunnet og i regjering, så er det sånn at bare du vet hvem du selv er. Den du er, det er din identitet. Identitet, det er det du liker, og det er det du vet at du selv er. Og de lærer at det er en menneskerett å definere seg selv, som inkluderer at du kan definere ditt eget kjønn og kjønnsidentitet, og de kategoriene som passer deg. Det er det du som bestemmer og velger å tilhøre. Og da for å passe på at ingen kan bli krenket ved disse identitetene som differensierer deg, så er det da ordet woke har oppstått. Det er de som passer på at ingen skal diskrimineres eller krenker basert på kategorien og interseksjonene ved hvert individ. Disse er det som passer på alle interseksjonene, som passer på alle kategoriene, som går aktivt rundt og leter etter ord og historie og handlinger og begreper og symboler som kan krenke noen på noe. Og til dette her så oppstår det jo nye kategorier hele tiden. Og da har vi definisjonsmakt og policymakers, som det kalles. For eksempel Antirasistisk Senter, Friforeningen for kjønn og seksualitetsmangfold, Redd Barna, Amnesty International, Sex og Samfunn, Sex og Politikk, Skeiv Verden og Norges Handicapforbund, som har på sin forside på nettet at de lider ikke av funksjonshemming, de lider av diskriminering. Disse policymakerne er de som forteller hvordan samfunnet skal forstå de ulike kategoriene ved menneskers identitet. De foreningene, organisasjonene forteller hvilke lover vi må ha, hvilke språk vi må bruke for at ingen skal oppleve krenkelse ved seg selv. Og for å opprettholde denne jobben så trenger vi det som heter Social Justice Warriors. Dette er på en måte blitt symbolet på de som er woke. Og det er gått litt komikk i det på grunn av de voldsomme mengdene med interseksjoner og identiteter man kan identifisere seg i som trenger vern og beskyttelse fra storsamfunnet. Fordi er man woke, så ser man på menneskers sårbarhet på hvilke kategorier man tilhører. Jo flere kategorier du tilhører, jo mer beskyttelse trenger du av dem i en heltemodig rettighetskamp.
og de vil da tilrettelegge for trygge klasserom, trygt språk og safety zones, som betyr at i klasserommet skal alle kunne være seg selv sånn som de er. Da må vi bruke et trygt språk, da skal det være definert av disse policymakerne, så skal man da få et trygt språk og trygghetssoner som gjør at ingen skal kunne krenkes basert på feile ord. Man skal definere for alle om hvilket språk de skal bruke. Og hva skjer da når man da får flere og flere og flere kategorier man kan tilhøre og flere interseksjoner? Jo, det som oppstår er at man får uendelig mange måter å kategorisere og tilhøre interseksjonalitet på. Og identitetspolitikken skaper en ny type klassesamfunn der de med færrest interseksjoner, eller hvite menn som pusher 50, er nederst på hierarkiet, eller patriarkiet som det også kalles. Så har vi da kvinner som er over menn. De trenger mer vern enn menn. Og så har du minoriteter, for eksempel mørkhudet kvinne. Og så har vi andre som er enda mer sårbare enn mørkhudet kvinne, for eksempel, hvis du tilhører tre kategorier. Transkvinne, lesbisk, i rullestol. Og vi husker jo da den tidligere mannlige banksjefen som har to friske bein, men lever nå et liv som kvinne i rullestol. Og over der igjen så er det minoriteter som tilhører enda flere kategorier. Jo mer sårbare de er, jo flere kategorier ligger de under. Og da er spørsmålet, hvor langt går dette her? Den ultimate form for interseksjonalitet er individualitet. Individet er altså den ultimate form for interseksjonalitet, fordi man har unike deler ved seg selv. Og individet da blir den ultimate minoritet, for det er jo minoriteter som trenger beskyttelse. Så hver eneste person i samfunnet er en minoritet som trenger da beskyttelse mot diskriminering og krenkelser. Og da trenger vi staten og social justice warriors og interesseorganisasjoner som passer på alle disse unike delene ved mennesket. Og hva skjer da når alle individer er en minoritet? Hva blir statens rolle for å passe på alle disse millionene av minoriteter i landet? Jo, interseksjonalitet, det ligger allerede som lovgrunnlag. Vi ser det i handlingsplaner, og vi ser det i offentlige utredninger fra 2012 og 2011 som legger til grunn for eksempel diskrimineringsvern og diskrimineringslover. Det står om interseksjonalitet, så har regjeringen dette de leder etter. En interseksjonell tilnærming krever oppmerksomhet mot at diskriminering ikke bare oppleves på grunn av enkeltstående diskrimineringsgrunnlag som kjønn, kjønnsidentitet, hudfarge og funksjonshemme. Myndighetene må også identifisere utfordringer som personer med flere identiteter som er marginaliserte møter i samfunnet. Altså er det staten sin jobb og rolle å passe på dette her. Det er en stor jobb, og dette må vi gå vekk ifra, denne kategoriseringen av mennesker. Fordi mennesker er ikke kategorier, og mennesker er ikke identiteter, og mennesker er ikke sine tanker eller sine følelser. Mennesker er først og fremst unike. Og det betyr da at når du er unik, så betyr det at du har tilhørighet til ulike kategorier. Du har identiteter, du har tanker og du har følelser, og summen av alt ved deg selv gjør at du er ulik, gjør at du er unik. Dette helhetlige menneskesynet gjør da at du har ukrenkelig verdi, for det som gjør deg til menneske, du er ulik og unik. Og derfor er det avsluttende ordet at gå derfor vekk fra ideologiske overbevisninger som peker på at menneske er en kategori eller er en identitet. Menneske er så mye, mye mer enn det. Vær unik. Vær ulik.